tur til Rød og Songe med Halvard Akland som guide. Halvard Akland fører an, fulgt av Ole Ringdal Jonsen, Ole Olsen til venstre, Roald Stiansen, Bjørn Otto Martinsen, Eva-Britt Kristoffersen, Elise Botne Pedersen, Pål Askland og Olaf Kristoffersen. Risøveien er kile med mye trafikk, og vi svinger heldigvis av. Hammeråket ligger mellom Hammerkjenn og Rødsfjorden. Vann fra Kjenna drev en hammer som smidde jern fra Egelands jernverk. Bøndene fikk kortere vei å kjøre trekoll, og det var heller ikke langt til seilskutene som skulle frakte det norske jernet ut i verden. I dag er seilskutetida ganske fjern. Vi søkler gjennom høttegrenna på Moen, og vi kommer til huset der Halvard bodde som gutt. Moen ved Risør er et historisk område, viden kjent for båtbygging. Moen gård ble på 1500-tallet eid av lensherre Erik Munch. Han var en vidløftig herremann som falt i unåd hos danskekongen, og til slutt tok livet av seg i dansk fengsel. Her er vi ved K. Christensen & Co., Moens båtbyggeri. Det ble startet i 1875. Den siste store båten ble sjøsatt i 1968. Her er det adgang og ikke forbudt. Med Halvard som guide slipper vi uansett inn. I båtbyggeriet lærer folk å bygge promme og rosjekte. Her ser vi Bjørn Otto Martinsen, Halvard Akland og Ole Olsen. Også i Moen trebåtbyggeri sages og klinkes det. Og her skal Halvard vise oss noe spesielt. Nemlig en gammel semidieselmotor. Olaf og Bjørn Otto har et spesielt forhold til gamle båtmotorer. Olaf Kristoffersen er utdannet båtbygger, og han hadde læretida si på Moen. Her må det være ganske kaldt å bygge båter om vinteren. Men i smia holdt de nok varmen. Risør og Søndle hadde mange flinke båtbyggere. I dag bruker båtbyggerne racersykkel på jobb. Vi forlater Moen, og vi søkler tilbake til Rød. På forsommeren er det hektisk i båthavna. Vi søkler bare et lite stykke på den trafikerte Risøveien, før vi er på den gamle sørlandske hovedvei. Vi skal tilbake på den etter matpausen litt senere. Aklandskjæringa var både berømt og berøkta, sikkert spesielt om vinteren. Her gikk all biltrafikk mellom øst og vest helt til 1960-tallet. På Akland svinger vi av fra gamle E18, og vi kommer inn på Lindlandsveien som fører til Songe i Tvedestrand. En hyggelig bilfører stanser for å slippe oss trygt fram. Her, før veien til Skuggestøl, heter det Rykende Fossen. Pensjonert tannlege Erik Lindland er en uhyre kreativ mann som har satt opp denne skulpturen ved fossen. Vi kjører over E18 og tar til venstre ved Songe Frikirke. På Songe var det både to butikker og folkebibliotek. Matpause ved Songe skole, før vi søkler videre på sørlandske hovedvei, gamle E18. Det er utrolig å tenke på
at her gikk all biltrafikken til og fra Sørlandet helt til midt på 1960-tallet. Det tog en lang dag å kjøre bil til Oslo, og kaféen på Grofjell var fast stopp. Fra Sauvika må vi søkle en bidde på Risørveien, før vi er tilbake ved Vinterkjær. Pål Askland var allerede på plass, for han hadde mistet søkkelveska og måtte søkle tilbake før oss andre.